alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Jeg er Guro. Jeg er Pia. Og i dag så har vi en ny unboxing-type video. Dette er Love with Food. Jeg skal innrømme at dette er en helt genial eske. Nå har vi ikke åpnet den, så vi vet ikke det enda, men jeg bare antar det. På grunn av, for 180 kroner i måneden så får vi denne hjemme i postkassa. Det er full av snacks, og det er sunnere snacks uten tilsatt e-stoffer og sånne ting. Det er mye glutenfritt, det er mye økologisk. For hver eske jeg får hjem i posten, så donerer Love with Food 2 måltider til sultne barn. Så jeg synes det er helt ypperlig at de gjør det, og kan jeg hjelpe til å gjøre det, så er jeg veldig fornøyd med det også. Vi linker nettsiden deres i infoboksen under, sånn at dere kan lese om siden av boksen og sånne ting. De har 3 forskjellige bokser. De har en snackboks, men den går bare i USA. Så har de den her som er deluxe-boksen, som da også går til utlandet. Og så har de en glutenfri boks, som du er garantert at alle produktene er glutenfrie. Den koster $20 i måneden, pluss da $4 i shipping. Så den også sender dem til utlandet? Den også sender dem til utlandet. Okay. Så hvis du er glutenallergiker, så passer den boksen veldig godt for deg. Så da åpner vi og ser. Oi! Ups, hei opp! Sånn ser det ut. I lokket her så står det masse om de sosiale mediene og sånne ting. Det ser ut som vi har fått ganske mye, spør du meg. Det gjør det. Så følger det da med et sånt kort, som det står Love is Learning. Det er ikke noe sånn at det står hva det er oppi. Det er jo litt synd. Men det kan hende stå på da nettsidene. Det kan hende. Ellers kan det hende de har en app. Ja. Det vet vi ikke. Men det første jeg tok ut er i hvert fall J&M. Det står Janice and Melanie, tror jeg det står. Det er originale cheese straws. Ja da. Så skal vi se. Det er et hint of hot. Spennende. Sånn ting synes jeg som regel er veldig godt. Veldig morsomt. Så har vi Cosmos Creations Caramel Apple Crisp, som er da sånne små, jeg kjenner dem inne her, sånne små biter med da karamellisert eple. Så det blir veldig fint å smake på den. Vi så nå at vi har fått 2 fra de Janice and Melanie, bare at de her er Key Lime Cookies. Oi. Jeg har hørt en Key Lime Pie. Jeg har ikke hørt om Key Lime Cookies. Det kjennes ut som det kan bare være noen sånne små kjeksanderslag. Kult. Så ja da, det liker vi. Vi har også en til fra Cosmo Creation, og det er Coconut Crunch, som er sånne små biter det, og bare i smak av kokosnøtt. Glutenfri cheddar cheese sandwich crackers. Igjen, helt genialt å ta med seg som et mellommåltid, eller bare sånn snacks og harveska. Det her ser ut som, bare at det er veldig sånn, det er mini-størrelse da, men det ser ut som 2 rittkjeks med noe ost mellom. Så det her ser så god ut altså. Så har vi den posen her med The Daily Crave Breaking News Lentil Chips. Så altså linseschips. Ja, det her er da chips som er laget av linser, men det er i hvert fall veldig spennende. Vi har 2 sånne små biter her fra Laughing Giraffe Organics. Genialt navn da. Det her er Grab and Go Kokosnøtt Snacks. Og det her er, ja, kokosnøttsnacks det her, og bare at det her er vaniljesmak, og det her er sjokoladesmak. Så da kan Guro spise vanilja, for det liker jeg. Så har vi en bar. Det her er Caveman, mørk sjokolade og kirsebær, Nutrition Bar. Glutenfri, melkefri, ikke noen pianøtter. Veldig kjekt. Og kirsebær er jo godt. Ja. Så det går. Så har vi noe som jeg ikke helt vet. Dette vet ikke jeg hva er, men det er Oregon Chai. Så jeg tror, jo, Chai Tea Latte Pulvermix. Just add water. Så her er sånn te som du skal bare ha vann oppi. Chai Latte er nok ikke noe for deg, Pia, for jeg føler at det smaker veldig kanel. Ja, da kan Guro prøve den her da. Men den matcher genseren min. Ja, lilla. Så har vi en sånn liten pakke med noe flytende greier oppi. Det her er Before opening, knead and squeeze, ok? Det er i hvert fall Homeplate Creamy Peanuts. Er det peanutsmør, kanskje?
Jeg tror faktisk det er peanøttsmør, og det er da med honningsmak. Så det blir jo veldig spennende å smake på da. Vi har to chai latte, så da skal Pia få lov til å smake på en hoa. Neste tingen har vi faktisk fått to stykker, og de er helt like. Det er de her. Det er Black Forest økologisk gummy cherries. Vingummi, nam-nam. De er gluten- og fettfrie. Og så er det da fargen er fra Natural Sources. Og så er det ikke artificial, altså kunstige smaker på den. 130 kalorier per serving. Og i en pakke så er det 2,5 porsjon da. Så da vil jeg si at det er 325 kalorier i hele posen. Kanskje? Hvis jeg tok det riktig. Hvem vet? Det siste vi har fått er tre sukkertøy, og det er bare sånn som de har slengt oppi her som en sånn ekstra greie. Men det er to oransje og en rosa, så jeg vil tro at det er to med appelsin og en med bringebær eller jordbær eller noe. Jeg vil bare si at wow! Altså 180 kroner for så mye er ikke dårlig i det hele tatt. Nope. Og så mye forskjellige greier og så mye spennende. Dette gleder jeg meg veldig til. Dette lover veldig, veldig godt, og jeg synes, altså, når man på en måte kan da hjelpe til også at man gir på en måte to måltider i tillegg til noen som trenger det, det er helt fantastisk, så jeg synes den boksen her er absolutt verdt pengene på alle måter, spør du meg. Den imponerer, for å si det sånn. Ja, veldig. Så nå skal vi smake på disse sukkertøya. Tok du den rosa? Ja. Mango er den her, så haha, du kan bare angre. Det her var en jordbær. Men vi har en oransje til. God. Det var den. Tusen takk for at dere så på. Husk å sjekke ut nettsiden som er linket under hvis dere har lyst til å finne litt mer ut om disse boksene dere også. Trykk liker hvis dere liker disse unboxing-videoene. Abonner hvis dere har lyst til å få med dere flere videoer. Vi legger ut videoer hver eneste dag. Tusen takk for at dere så på, og så snakkes vi. Ha det!